President, jeg takker for svaret. Det er mulig at jeg uttrykte meg klønete, siden statsråden finner å kunne sitere meg på at Høyre skulle ønske mer politisk makt og styring, og at han elegant overser at dette var en beskrivelse av hva den rød-grønne regjeringen ønsket med dette eierskapet, og som de var helt klare på at var meningen med å kjøpe seg inn på denne måten. Og det er jo det som er spørsmålet mitt. Hvor er denne påvirkningen? Hvordan håndteres den? Det har jo vist seg en rekke ganger at den finnes ikke. Og det er helt naturlig, for det er som statsråden selv sier, at dette er en annen konstruksjon. Dette er et annen type eierskap. Dette er et mindretallseierskap, både direkte og indirekte. Man kunne kanskje den gangen det ble inngått ha sagt som så at sammen med investor, altså svenske Wallenberg, så har vi i hvert fall et flertall, eller i hvert fall en blokkerende mindretall, i holdingsselskapet. Det har man heller ikke lenger. De hadde dette som en relativt lukrativ plassering, som de gikk ganske elegant ut av. Men jeg står ved det jeg sier om at selv om statsråden også prøver å tillegge meg at jeg er veldig for det direkte statlige eierskapet, det er vi i en rekke selskaper til en viss grad, til 34%, men det betyr ikke at vi er for denne typen konstruksjoner, og det er jo det, president, som er bakgrunn for interpellasjonen. Jeg synes vi har sett gjennom disse årene at dette ikke fungerer på en optimal måte. Det hjelper ikke at statsråden kan fortelle om resultatene, om utviklingen. Det ville være merkelig hvis ikke Aker Solutions skulle utvikle seg positivt i det markedet vi har i olje- og gassindustrien i Norge i dag. Jeg er glad for det. Det er helt utmerket. Det er en rekke arbeidsplasser. Men det er heller ikke sånn at teknologi, at hoder forsvinner ut av landet, selv om det skulle være utenlandske eiere. Vi har en rekke eksempler på at det har vært utenlandske eiere av norske bedrifter. Det er gode eiere. De slipper til og med å betale formuesskatt, sånn at de har mer penger de kan investere. Men altså, norske hoder ønsker først og fremst ikke å flytte ut av landet. De ønsker å være i sitt eget land, og jeg tror da ofte at teknologien, kunnskapen, også blir i dette landet. Så det er å overdrive det hele og si at staten til enhver tid må inn, hver gang noen skriker om at dette ikke fungerer i enkeltselskaper.